mierda, no puedo. Ah, il s'est pas gardé. Ouais, vas-y, problème. Tu Ja, det var ingen som skjønte noe da. Nei, det sa seg Karin. Nei, jeg skal ikke den veien. Det var klart det. Det var fint det. All den plassen vet du. Ja, nå er det fart. Det står greit, se på holdene. Ja. Se på den holdningen da. Det var noe annet, Agit. Det var noe annet, ja. Se på Jatinia. Ja. Sprader omkring. Ja. Spis litt her og spis litt der. Kommer naboen ut og kikker. Det var glade alpakaer.